For bare 125 kroner per måned kan du fjernadoptere et barn blant verdens fattigste. Ta kontakt med Den norske misjonsalliansen, postboks 6863, St. Olavs plass. 0130 Oslo. Telefonnummer 22 20 06 46. Ettermiddag, her er lørdagens nyheter. 100 beltevogner. Er vi? Ja. Hei, Miss Sigrid. Ja, velkommen til Kulturmagasinet. Denne sommeren her, den er stort sett kun egnet til å besøke kunstgallerier og museer. Til tross for at været akkurat nå ikke er så helt verst, så garantert at når dette programmet blir sendt i reprise, da regner det igjen. Så da kan dere ta en tur her til som jeg er nå. Det er på Rogaland Kunstnersenter på Nytorget. De har en utstilling av Helene Nilsen. Hun er født i 1965, er bosatt i Haugesund. Hun hadde debututstillingen sin i Haugesund Kunstforening i fjor sommer, og hun fikk gode omtaler av kunstkritiker Trond Borgen. Helene Nilsen kan du altså se på Rogaland Kunstnersenter på Nytorget nå i sommer. Og når det gjelder åpningstider, så henviser jeg til tekst-tv side 170. Og hvis du ikke får sjanse til å se Helene Nilsen nå i sommer, så kan du ta en tur på Tasta sykehjem. Der har hun nemlig stått for utsmykningen, og det ble gjort i 1995. Nå skal vi se på sommerutstillingen på H. Gamle Prestegård. Thank you.
Åpningstiden til H. Gamle Prestegård finner du på tekst til side 170. Og når du først er i H, stikk gjerne innom Verdens sjøredningsmuseum. Der er det åpent søndager i juli måned fra klokka 13 til 16. Og det er kun søndager i juli måned. Åpningstidene til Verdens sjøredningsmuseum er som sagt altså søndager i juli måned fra 13 til 16. Og mer informasjon om dette museet finner du på tekst ved side 150. Men først å snakke om museer. Hermetikkmuseet i Stavanger, det er verdens eneste i sitt slag. Og der er det jo åpent hver dag nå i sommer. Og flere dager hvor det er varmrøyking av brisling.
Komplette museumsoversikt finner du på tekst-tv side 150. På Sjøfartsmuseet der åpner det en utstilling som viser utviklingen til Rosenberg Verft. Samarbeid med de andre selskapene innenfor olje- og gassektoren i Kværner-konsernet. Dette gjør at Rosenberg kan tilby å være en del av totalløsninger som omfatter utvikling, planlegging, ingeniørarbeid, materialanskaffelser, konstruksjon og drift. Et annet av Stavanger museums anlegg som vel verdt å besøke nå i sommer, det Jernaldergården. Informasjonen om Jernaldergården finnes på tekst-tv side 153. Og nå i sommer så har Jernaldergården åpent hver eneste dag. Som vi sitter nå har det antagelig vært et hovedrom. Her har blitt gjort veldig mange funn fra diverse gjøremål og aktiviteter. Spinnehjul og vevtyngder, og det ble funnet rester av villplassene her. Så det dere ser her, originale, eller ikke originale, men der som dere står, villplassene. Det rommet forbi her kan ha vært et grovkjøkken der de har tilbrakt mat de har slaktet og sånn. Øverst har det vært et fjøs. Det andre langhuset, der ble det gjort mindre funn. Det har kanskje vært en slags festsal. Det er brukt veldig lite. Og oppast der har det også vært et fjøs. Jeg viser dere hvordan de har lagt melen. En stein her, en kvernstein. Det er original. Nesten 1500 år gammel. Det er funnet med jæren. Det ble funnet mange sånne steiner på denne gården også, blant annet den dere ser der. Men de har vært så nedslitte at de ikke kan bruke dem. Dette var kvinnearbeid, så de har nok vært ganske sterke. Jeg hadde valgt meg noe til å få med i dette kulturmagasinet, men vær spesielt opps på programposten Rogaland Rundt nå i sommer. Den inneholder veldig mye gode tips fra kunst- og kulturlivet i Rogaland. Thank you.
Helt til slutt skal vi avlegge Kjetil Finne et besøk i hans atelier. En av bidragsyterne til vår store innsamlingsaksjon til Varmestuen er Kjetil Finne. Vi tok like gjerne turen opp i hans atelier, og der fikk vi se så mye fint at vi ikke lyst til å gå hjem igjen. Kjetil, når du ser på de bildene dine, de har en veldig merkelig, jeg tror det at de som er avmalt på de bildene, de har en meget spesiell bakgrunn. Det virker sånn på de menneskene. Ja, altså, spesiell bakgrunn. Jeg det er jo etter hvert blitt min måte, min stil da. Disse figurene, disse menneskene, disse landskapene da. Det er min, ja, for nesten si mitt fingeravtrykk. Så det er din bakgrunn som kommer frem her på de bildene. Hvilken bakgrunn har du for eksempel? Ja, altså kunstnerisk bakgrunn, så er jeg utdannet ifra Bergen Kunsthøgskole, ifra Kunstakademiet her i Norge og ifra Statsakademiet i Krakow i Polen. Når du ser, det er litt dystre farger også. Det er veldig vanskelig å plassere deg som kunstneren bak de bildene der, du. Det må være et eller annet som har skjedd med deg. Du er så blid og utadvendt, mens disse bildene, de er så innadvendt, liksom. Ja, de er nok til en viss grad innadvendt. Veldig mange av disse bildene blir nesten sceniske bilder. Det er bilder ifra en scene, ifra livets scene. Og det er jo mye trist rundt i verden nå. Selv om jeg synes at veldig mange av bildene er jo ikke så triste da. De reflekterer vel en del av en virkelighet rundt oss. Du er glad i å bruke farger, men fargene du bruker, de er, jeg vet ikke hva jeg skal kalle det, det er litt en brun farge. Det går igjen altså en mørk farge igjennom. Det går en mørk tråd igjennom alle bildene. Har dette her for eksempel noe med din bakgrunn fra å gå tilbake i barndommen? Ja, nei. Dette her bygger nok mye på at mye er nok tatt ifra den klassiske maleriet i middelalderen, da, i 1600-1700-tallet. Prøver å sette mange av bildene, altså. Når jeg maler, så legger jeg tynne strøk på hele tiden, og for å si det på den måten, så er ikke det rene brunfarver. Det kan starte med en rød, og der man legger på tynne, tynne lasurer. Og da får de nok en litt sånn rød-brunaktig tone. Men det er nok en del andre farver også, med blå farven og de tunge grønnfarven. Du får jo ikke noen ganger lyst til å virkelig slå deg løs og så friske opp med blå himmel og skinnende sol og trær og blomster. Ja, den solen, den... Men du vet, vi er ikke så godt vant her på Vestlandet, vet du, med sol. Så, men nei, det er på en måte blitt min måte å jobbe på. Nå har nok jeg en del bilder som er lysere enn dette her, da. Jeg er nok opptatt spesielt av den litt sånn tunge patose måten å jobbe på. Det er litt rart, for nå har jeg snakket litt med deg, og du virker veldig langt ifra tung å ha med å gjøre. Hva i alle dager kommer det? Er det litt grann som kommer ut ifra all den pendlingen din? For du reiser veldig mye rundt omkring. Du bor litt her og litt der. Ja, jeg reiser jo en del rundt, og er jo veldig mye i både Israel og på Vestbredden og Danmark, og reiser mye rundt. Jeg har behov for det, og det er kunstnere generelt. Alle mennesker trenger jo å reise, men kunstnere spesielt trenger å komme ut og se andre ting og oppleve nye ting. Så. Norsk kunstner i Israel, hvordan utarter det seg? Ja, det er mange norske kunstnere som har vært i Israel og reiser til Israel. Det er mange norske kunstnere som reiser til Vestbredden og er der. Og det, jeg vet ikke om nordmenn har et spesielt forhold til Israel, og til jøder og til palestinere. Jeg vet ikke, men jeg har i hvert fall et godt forhold til begge folkene. Nå har vi fått kunst av deg i forbindelse med Varmestuens venner. Det sier jo selvfølgelig tusen takk for. Før vi avslutter, lurer på hvor kan vi som bor her i Stavanger og omegn se din kunst foruten av også fly og også tråkke dørene ned her oppe på atelieret? Ja, det blir når jeg har utstillinger, eller så jeg har bilder
på noen få gallerier, og det ene galleriet er jo gallerikoloritten da, i Sørregaten hos Marivik. Der har jeg alltid noen bilder. Men jeg jobber så sent at jeg har ikke så mye bilder å komme ut med da. Men nå skal jeg ha en utstilling hos Marivik i gallerikoloritten i oktober-november, med en 10-12 gallerier. Og da er det mulighet til å se dem. Blir Kjetil Finne og Finne i Stavanger om et år eller to? Nå skal de jo kutte ned alt som heter det som er av kultur og kunst og kultur her i Stavanger. Jeg er litt redd for at det skal bli sånn masseflukt herifra, at dere søker andre jaktmarker. Ja, masseflukt blir det ikke, men det er nok en del kunstnere som kommer muligens til å trappe ned en del av sin virksomhet i Stavanger hvis kommunebudsjettet blir redusert på kultur da. At de kommer til å oppsøke andre plasser som Oslo eller Stockholm eller Bergen for den saks skyld. Og det hvis da politikerne kutter så dramatisk i budsjettet. Nei, vi skal følge med dere, og så skal vi se om vi ikke kan i hvert fall støtte dere litt grann også. Det skal vi finne på et eller annet nå i forbindelse med dette kuttet. Det kommer nok noen ideer og aksjoner etter hvert fremover, så en del folk vil nok få seg noen små overraskelser. Si takk til deg, Kjetil Finne, og tusen takk for bidraget til Varmestuens venner. Bare hyggelig.
This one.